Hei, en stund siden jeg har vært ute med noe egenprodusert materiale på YouTube, men satt og lyttet litt rundt omkring på YouTube, og da kom jeg over den her gamle slageren her fra 69 med gruppa Moody Blues, og låten heter Nights in White Satin. Nights in White Satin, never reaching the end. Letters are written, never meaning to send. Beauty I'll always miss, with desires before. Just for the truth is, I can't say anymore. I love you. Yes, I love you. Oh, I love you. I love you. Ok, vi tar fortsettelsen når vi ses på lokalet et sted nært deg. Takk for du lyttet.